Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og jeg er her med en plan with me. Nå i dag så skal jeg planlegge uka 11-17. juli, og jeg skal bruke et sett fra Viking Designs. Det her er, hva skal man kalle det, et sånn fruktsett. Du får dekorasjonen her på en måte litt sånn forskjellige frukt som er typisk sommeren. Jeg synes det her er så utrolig festlig og fint, og jeg har gledet meg skikkelig til å bruke det. Jeg skal bruke den washi-tapen her, som er bare en helt vanlig oransje washi-tape, som jeg tror kommer til å passe veldig bra samme settet. Videre går jeg bare rett til Little Things, og da begynner vi selvfølgelig med YouTube-klistremerkene. Dette er fra Paper Polar Bears. Jeg synes de her er veldig fine, men jeg har også noen fra, skal vi se, hvem er det er fra da? Jo, jeg har faktisk noen fra Viking Design som jeg liker veldig godt å bruke også. Men jeg synes ikke noen av fargene passer veldig bra til det settet her, så derfor bruker jeg bare de her fra Paper Polar Bears, som er mer den standard røde da, som jeg forbinder med YouTube. Settet kommer med middagskryssmerker, så dem setter jeg ned nå neste gang. På mandagen her så kommer faktisk mamma hjem fra ferie. Hun har da vært borte i 14 dager. Så det skal bli utrolig koselig å se henne igjen. Jeg liker veldig godt det mønstret på de klistremerkene her, men det skal bli spennende å se hvordan pennen syns på det. Over der så setter jeg TV-klistremerker. Jeg skal ha ett TV-klistremerke på tirsdag og to på onsdag. Bortsett fra det så er det jo sommeren, så det er ikke så veldig mye mer som skjer. Denne uka skal jeg jobbe mandag, tirsdag og torsdag og fredag, så da markerer jeg det. Og da bruker jeg bare de her sånn litt sånn tomme strypetingene som hun har, så tar jeg på en måte anvar da, siden det ikke er 4 av 1 type, så bytter vi på litt. Jeg vet ikke når Guro jobber den uka her, så det får jeg ikke markert, så det får jeg heller bare markere på en annen måte. Så da er jeg faktisk ferdig med de little things-greiene. Det eneste er at jeg tror jeg skal sette to av de tomme her i helgen, bare en på hver dag. Fordi at man vet aldri hva som kommer til å skje. Som regel så er det et eller annet da jeg skal gjøre på de to dagene, siden det er frihelg, så blir det vel et eller annet å gjøre, så da bare bruker jeg dem, så kan de heller bare, så skriver jeg et eller annet inn i dem, og hvis ikke det skjer noe spesielt, så bare bruker jeg dem til noe annet, så skriver jeg et eller annet annet der. Og så er det da på med overskriftene, eller på det settet her, så er det ikke Little Things det heter, da heter det Personal. Og det gjør virkelig ikke meg noen ting at ikke det heter Little Things, så nøye er jeg virkelig ikke. Jeg bare synes den oransje fargen her er så fantastisk fin. Dere vet jo hvor glad vi er i setta til Viking Designs. Vi bestiller jo nå stort sett nesten bare fra norske butikker. Neste år så skal vi mest sannsynligvis ikke ha Erin Condren Planner. Vi har kjøpt oss Happy Planner, fordi at vi ble litt inspirert av Linda fra plannerlover.com. Men så vidt jeg vet så er det ingen av de norske butikkene som lager sett til Happy Planneren, og det håper jeg virkelig at den begynner med, for jeg har så lyst til å liksom fortsette å planlegge på den måten her i planneren også. Så er det to-do-listene, dem tar jeg øverst, som alltid. Noen ganger så må jeg ærlig med at jeg merker at jeg lurer på om dere synes det blir kjedelig, med tanke på at det er ikke så veldig stor variasjon i måten jeg planlegger på. Det er variasjon i settet jeg bruker, men ikke helt på en måte i hvordan jeg gjør det, men jeg er litt sånn at jeg fant en måte jeg likte å gjøre det på, da har jeg liksom holdt meg til det, og så er det veldig, veldig sjeldent jeg forandrer på det.
Men vi er jo vanemennesker, så... Jeg gjør det sånn som jeg alltid har gjort det. Med på det settet her så får du alt jeg, så får jeg liksom alt jeg trenger til sidelinje her. Du får den fullboksen til å dekke over her. Og så får du også tre sjekklister. Du har en som ikke det står noe på som jeg skal bruke til YouTube-videoer som må filmes denne uka. Og så har du to med bokstavene til dagene på. Jeg skal bruke en til blogginnlegg som skal ut denne uka. Og så bruker jeg den andre til video vi må laste opp. Skal vi se. Da lurer jeg på om jeg begynner med... blogginnlegga, tror jeg. Så jeg tar da den ene med ukedagene på. Her har jeg da YouTube-videoene, og så setter jeg da også en til som er med over video vi må laste opp. Faktisk så forandrer jeg mening, så jeg tar av den igjen. Og så bruker jeg den siste sjekklista, den som jeg hadde til overs, den bruker jeg til lista som over videoer som må lastes opp, og da tar jeg en sånn YouTube-klistermerke som jeg brukte her nede i sted. Så setter jeg det først, og så setter jeg den under der. Da er sidelinja ferdig, da må jeg åpne planeren igjen. Når jeg skal sette på Today og de hele boksene sånn som det her, så må jeg ha planeren min åpen sånn at jeg ser alle dagene, for det er litt sånn system i galskapen på hvor jeg skal sette hvilken boks. Så da liker jeg på en måte å ha den åpen på den måten her, for da ser jeg alle dagene på en gang. Og så kan jeg liksom planlegge hvilken boks som skal hvor, men først så må jeg jo sette på Today-overskriftene. I helgen setter jeg ikke på Today-klistermerkene enda, for jeg skal først ha på Weekend-klistermerket. Det er veldig mye oransje i det, så jeg vet det at jeg vil bruke noen av de stripene her til å sette under der jeg skal ha det, sånn at det kan synes litt mer gjennom. Så jeg setter ned to grønne, og det kommer jo ikke til å dekke over hele, altså dekke... De her er tynnere enn... den weekend-klistermerket, men jeg skal jo ha fulle bokser under, så nå må jeg da bare sjekke litt hvilken fullboks jeg vil ha hvor. Siden weekend-klistermerket er veldig mye oransje, så tror jeg faktisk at jeg skal gå for de to med mye grønt i seg. Eller tror vi at det kommer til å liksom drukne helt? Det vil jo ikke synes så mye. Kanskje jeg skal ta... Nei, jeg tar de to med grønt i, siden jeg har allerede brukt grønt her. Dette er seriøst det vanskeligste med planleggingen hver eneste uke. Skal vi se. Åh, denne var jo bare utrolig fin. Den likte jeg. Skal vi se. Setter vi den bare sånn. Og så... Da har vi weekend-klistermerket. Og så setter vi det mest oppå den grønne som vi satte ned i sted, selvfølgelig. Sånn. Da er det egentlig ingen igjen med veldig mye grønt i, for hadde det vært det, så skulle jeg tatt dem tidlig i uka. Men siden det er ganske mye mønster her nå, så vil jeg ha en av disse litt mer nøytrale her. Så jeg tror faktisk jeg skal sette... Dette her er evig struggle, people. Jeg tror faktisk jeg vil sette den her ned på fredagen. Sånn, og så tar jeg den blå på torsdagen. Så har vi da den delen, så da, det er jo en, det kommer til å være en ekstra, men jeg vil veldig gjerne bruke den to, men da tror jeg jeg skal sette den i midten, så det her blir da mandag, onsdag og tirsdag. Jeg likte så utrolig godt de boksene her. De var så utrolig fine og fargerike.
Jeg liker egentlig det settet her utrolig godt. Da har jeg en fullboks igjen. Den sender jeg til Helle. Jeg har samlet sammen en sånn fin sånn bunke til Helle. For fikk litt kjeft av Helle fordi at jeg kastet klistermerker. Så det skal jeg ikke gjøre igjen. Og det er jo absolutt helt riktig, egentlig. For det er jo idiotisk å kaste klistermerker. Da er det halvboksene, for da bruker jeg halvbokser til å dekke over de stedene her. Jeg tror faktisk ikke jeg skal matche halvboksene med fullboksen, altså sånn som den her passer jo, er jo samme mønster som der, men jeg tror faktisk jeg skal ta oss og ikke matche det den uka her, bare for at da blir det veldig mye mønster på visse av dagene, og da kan det fort bli litt sånn rotete, synes jeg da. Skal vi se, så kan vi heller bruke de som er veldig mønstrete på de dagene som jeg satte de mer rolige boksene. Jeg har jo litt pynt som ikke jeg har brukt enda. Skal vi se. Jeg har noe pynt her og noe her. Jeg liker jo å sette pynt her oppe, så det er der jeg skal i hvert fall sette noe av det. Dette er da min ferdige uke med settet fra Viking Design. Butikken hennes er linket i infoboksen under. Trykk liker hvis dere liker Plan With Me-videoer, så skal vi prøve å få lagd litt flere. Det kommer også etter hvert en video der vi går gjennom uke for uke og viser dere hvordan vi planla i de ukene dere ikke har sett enda. Tusen takk for at dere så på. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det!